Bjørnstjerne Bjørnson, Fiskerjenten. Lest inn for Norges Blindeforbunds lydbibliotek i 1987 av Lene Bragli. Hvor silden i lang tid har hatt stadig innsig, danner seg efterhånden en by, når leiligheten forresten er der. Ikke alene kan man si om slike byer at de er kastet opp av havet, men på stor avstand ser de også ut som oppskyllet tømmer og vrak, eller som en flokk velvede båter som fiskeren har trukket over seg til ly en stormnatt. Når man kommer nærmere, ser man hvor tilfeldig det hele har bygget seg, i det der ligger fjell midt inne i ferdselen, eller flekken deles av vann i 3-4 stumper, mens gatene kroker og kravler. Kun én betingelse er felles for dem alle. Der er ly på havnen for de største skip, der er lunt som i en dåse, og derfor er disse innelukker gode og finner for de skip som med forrevne seil, forslått skansekledning, kommer drivende fra Storsjøen for å søke pusterom. I en sådan liten by er stille. Alt som støyer er henvist til bryggene, hvor bøndenes båter har bitt seg fast, og skipene laster og losser. Langs bryggene i vår lille by ligger den eneste gate. De hvit- og rødmalte 1- og 2-etasjes hus følger denne på den annen side, dog ikke vegg i vegg, men med smukke haver imellom. Det er altså en lang, bred gate, som for øvrig i pålandsvind lukter av det som er på bryggene. Her er stille. Ikke av frykt for politiet, de her er i regelen intet, men av frykt for omtale, så som alle mennesker er kjent. Går man nedover gaten, må man hilse inntil hvert vindu, hvor der også gjerne sitter en gammel dame som hilser igjen. Enn videre må man hilse dem man møter. Til alle disse stille mennesker går og tenker på hva der passer seg i alminnelighet, og for dem i særdeleshet. Den der overskrider det mål der er satt hans stand eller stilling, taper sitt gode rykte. Til man kjenner ikke alene ham, men hans far og hans farfar, og man leter opp hvor der i familien før avisa hang til det usømmelige. Til denne stille by kom for mange år siden velaktede mann Per Olsen. Han kom fra landet hvor han hadde næret seg av å drive med kram og spille fiolin. I byen åpnet han for sine gamle kunder en bod, hvor han foruten kram solgte brennevin om brød. Man hørte ham gå opp og ned og spille springdanser og brudemarsjer i bakværelset bak boden. Han gløttet inn gjennom glassgluggen i døren hver gang han drev forbi, og var der så kommet en kunde, avsluttet han spillet med en tremulant og gikk inn. Handelen gikk ypperlig. Han giftet seg og fikk en sønn, som han oppkalte efter seg selv, dog ikke Per, men Peter.